jeg går og har et møte med Blå Kors, snakker om mobbing. De driver jo på med mange flotte aktiviteter i hverdagen, men først og fremst så driver de på med et arbeid for å forebygge mobbing. Og så har de også en chat-sentral her, hvor mennesker som sliter med mobbing eller trivsel eller noe de sliter med i hverdagen, kan de ringe inn her og få hjelp. Nå skal vi ta et møte hvor vi snakker om å bruke startspillerne, vår innflytelse inn på barneskolen, sammen med dem for å forebygge og skape økt trivsel blant barn på barneskolen. Det blir bra. Sven Fredrik Stray, som jeg kjenner veldig godt fra før, vi har spilt fotball sammen. Han har bursdag da, så her med en liten... Gratulerer! Åh, se han! Det er jo bare positivt å være med på noe sånt. Og i forhold til aktivitetsnivå så var jo det også litt sånn passer veldig bra for oss også, i forhold til at det er noen som kommer opp siden og funderer, og så har vi også veldig mye å gjøre. Så det at hvis vi klarer å få en 4-5 skolebesøk gjennom 2020, så er det mer enn bra nok. Gatelaget består av spillere som har vært i rus, og som er på vei ut av rus. Og det er en arena hvor vi ønsker å hjelpe dem til å komme ut av den situasjonen de er i, og ut i arbeidslivet eller i utdanning, da vi lykkes. Alle er jo mennesker med en fortid. Noen har en ganske tøff fortid. Vi graver jo ikke i den, men, så vi vet jo ikke hele fortiden deres, men alle har en fortid, og fortrinnsvis har slitet med rus og litt andre ting, vært gjennom kriminalomsorgen. Så det er den type mennesker også, som ønsker selv også å komme tilbake til samfunnet igjen. Fellesskapet betyr ganske mye. Det betyr noe at de har en fast arena å forholde seg til, noen mennesker å forholde seg til. Ved siden av å vinne fotballkamper, så har vi et helt annet mål enn det, selvfølgelig. Og det er jo å, som jeg sier, få flest mulig ut i enten utdanning eller i jobb, eller tilbake til en god hverdag. Når noen slutter hos oss, så er det i noen tilfeller da vi har lykkes. For da har de kanskje kommet seg i utdanning eller ut i jobb. Så det er først og fremst det dette handler om. For meg så betyr det at ha noe å komme til i ukedagen, og ha en sosial... Å være sosial med andre og drive på med idrett og inkludere mennesker og sånn. Jeg har vært med siden 2016 og sett folk som har kommet seg ut i jobb og begynt på skole, og så det er et kjempefint tilbud. Jeg har valgt å engasjere meg i gatelaget, for det er noe jeg bryr meg veldig mye om. Jeg fikk en mulighet til å være med og bidra der i perioden som jeg har gått skadet, og det er noe som har gitt meg utrolig mye, og det er en fantastisk fin gjeng. Så når jeg fikk den muligheten der, så var jeg ikke i tvil om at dette var noe jeg kunne tenke meg å fortsette med. Og så er det relevant i forhold til min utdannelse. Jeg har tatt utdanning som sosionom, og der var det jo midt i blinken å få denne muligheten. Nå har jeg jo vært i klubben i mange år, så det begynner å bli fryktelig mange år. Og det har egentlig alltid vært viktig for meg å være med og engasjere meg
i forskjellige deler av klubben. Og i 2012 begynte jeg vel i Bymisjonen, jeg tror det var 2012. Og da har jeg vært med og bidratt der, og det er jo innenfor det som vi kaller for Start Life Support, og det er det samarbeidet vi har der. Så det har hele tiden vært viktig for meg å prøve å engasjere meg så mye som mulig, og så er det selvfølgelig veldig givende å være med. Samfunnsengasjement betyr veldig mye for oss spillere, og det er noe vi tar på alvor. Vi er kjempeheldige og privilegierte som får lov til å spille for Start, og med det følger også en mulighet til å være med og bidra på en fin måte mot mennesker som kan slite litt, og det, så lenge vi spillere kan være med og bidra til å gjøre livet litt bedre der, så er det noe absolutt vi har lyst til å være med på. Så jeg tror sånn generelt sett da, for grupper, så er det noe vi bryr oss mye om. Jeg er også styremedlem i Start Life Support, og det er også noe jeg synes er veldig gøy å være med på. Nå kommer jeg inn i Bymisjonen i 2012, og det ligger jo innenfor det som vi kaller for Start Life Support, og det samarbeidet der. Og nå, i fjor fikk jeg en mulighet til å bli med i styret, og da på en måte, der det jo handler ikke bare om Bymisjonen, men generelt det generelle samfunnsengasjementet til klubben. Men da tar vi sjekker litt i forhold til de administrasjonskostnadene, og så ser hva de har av faktiske kostnader der, og så får vi ta det derfra. Start Life Support er jo Start sitt samfunnsengasjement, hvor vi har et tett samarbeid med bl.a. Strømmestiftelsen, Kirkens Bymisjon og Kreftforeningen. Så det er på en måte Start sitt humanitære arbeid da. Det er jo noe med det å vise at ting handler om noe annet enn bare fotball, og at Start engasjerer seg i andre mennesker som ikke har det like bra som oss, og gi også spillerne som gjerne kanskje lever i en litt sånn fotballboble muligheten til å se andre sider av, holdt på å si, samfunnet. Som er bra. Nei, da snakker vi jo litt om de aktivitetene som har vært, og aktiviteter som vi planlegger. Og så er det jo hele tiden fokus på det å gjøre Start Life Support synlig, både for spillere i klubben, ansatte i klubben, sponsorer, og egentlig til alle rundt Starta. At Start har dette engasjementet som også er viktig. Det har vært veldig viktig for meg å bli med på Start Life Support når jeg fikk muligheten, for det er noe jeg brenner for. Jeg brenner veldig for sånn type arbeid, og for min del så blir det blir veldig mye knyttet opp mot Bymisjonen. Jeg skal relatere det til noe, for det er der jeg har vært med som frivillig ganske lenge. Men her får jeg med gjennom Start Life Support, så får du på en kjempefin mulighet til å være med og bidra på andre områder også. Og jeg synes jo det samfunnsansvaret klubben tar med å ha Start Life Support er helt fantastisk, for det viser at det handler ikke bare om fotball, men det handler om det, altså så mye mer enn det, og måten vi kan være med og hjelpe på. Og da sitter vi og har noen møter der sammen med blant annet andre spillere og andre knyttet til dette, og det synes jeg er gøy å være med og få påvirke litt i de forskjellige prosjektene vi har. For det, Start Life Support er jo både prosjekter lokalt her, men også et prosjekt som vi har i Tanzania nå. Gjennom Start Life Support, som er Start sitt samfunnsengasjement, så har vi et samarbeid med Strømmestiftelsen og Kasper Strømme om et prosjekt i Tanzania, der vi setter fokus på unge jenter som har hatt en trøblete fortid, sånn at de skal få muligheten til å få et bedre liv gjennom utdannelse og gjennom det å jobbe med seg selv. De blir lært opp til sine egne rettigheter og øke selvtilliten deres, og det er til å ta en plass i lokalsamfunnet. Turen til Tanzania med Start Life Support var helt fantastisk. Det var gøy å se hvor veldrevet det var sammen med den lokale samarbeidsorganisasjonen og Kode der nede. De hadde virkelig ting på stell, så de hadde ulike prosjekter som vi er involvert i. Blant annet et prosjekt som heter Forbonga-prosjektet, der vi besøkte jenter som var i gang med å
ha sin egen bedrift, for eksempel, samtidig som jeg hadde skolebesøk og barnehagebesøk. Jeg sitter igjen med mange inntrykk etter turen. Det var utrolig gøy å se hvor mye det vi hjelper med betyr for de som er der nede. De er blitt gitt en mulighet som de ellers ikke ville fått, og de er veldig ydmyke og hardt arbeidende med den muligheten som de har fått, og de setter virkelig pris på det, og det ser man i hvor hardt de jobber for å få et bedre liv.